har jeg fått gleden av å ønske velkommen her til Valenheimen i Valevåg, som ligger helt lengst sør i Vestland. Til de av dere som lurer på hvor dere har havnet nå. Her vi så heldige å ha fått låne arbeidsrommet til Fartein Valen, den store norske komponisten. Dette rommet nokså uforandret fra hvordan det var da han etterlot seg huset i, eller rommet sitt i 1952. Han bodde her fast de siste 20-30 år av livet sitt. Og det dagens eiere, Fartein Valen Senstad og Sølvi Vinnes, som har vært så greie å la oss få bruke dette huset her i dag. Så tusen takk for det. Ja, tusen takk begge to. Det har vært en glede å få være gjeste her hos dere. Gjennom Rom for ord så tar vi oppe i Sunnfjord kommune et initiativ til å utvikle en distriktsvariant av litteraturhuset. Og vi ser etter en arrangementsform som involverer det frivillige lags- og kulturlivet kring om. Og i denne sammenhengen her i dag, der vi skal få være med på en samtale, høre lesinger og mer musikk under titelen Morskap, så skulle vi egentlig være på en reise gjennom deler av det distriktet som Rom for ord har som nedslagsfelt, nemlig hele Vestland fylke. Vi skulle starte oppe i Bokbyen i Fjærland, og videre til Astruptune på Jølster. Og vi hadde vel også planer om å besøke Jakob Sande-senteret ute i Fjaler. Så kom koronaen til landet. Og så fant vi en annen løsning, og takket være vertskapet her, så kan programmet sendes fra Fartein Valenheimen. Men da i nært samarbeid med den norske bokbyen i Fjærland, som publiserer programmet og syner det fra sine flate, digitale flate. Så takk for at vi får være her. Samtale, lesing og musikk med Agnes Ravatn, Randi Fuglehaug og Anlegg Børsheim. Jeg skal nett få presentere dere kort, selv om det som er gjester her hos oss i dag, og det at vi her i Valenheimen i det hele tatt, det borger jo for at i alle fall Agnes Ravatn er et kjent navn for de fleste. Og ellers så er det jo slik at du er kjent, du har en særeie stemme som blir omtalt ofte som vittig og skarp. Og det er et særpreg som er gjennomgående alt dette, så hva slags sjanger du beveger deg i, om det er søystikk eller skjønnlitteratur. Populær og omtykt forfatter, Agnes. Og det er grunn til å tro at du antakelig har utvidet leserskaren din ytterligere nå, med den siste boka di, De sju dørene, som vel, vi må kunne være enige om at røre seg og bevege seg over i kriminalsjangeren. Okay. Ja, vi skal. Ja, det er ikke sikkert det er så viktig. Randi Fuglehaug, du er både journalist og forfatter. Og du har i tillegg til både sakprosa og skjønnlitteratur også skrevet flere barnebøker. Men nå i de siste utgjeving så debuterer du også som krimforfatter. Med denne boka Fallesjuke, som er en real page-turner, vil jeg si. Jeg las henne i ett drag. Jeg likte henne veldig godt. Så vi skal få presentert den nærere, men også større deler av forfatterskapen din. Og du, Anlegg, du er jo et førstevalg. Det har jeg sett i flere sammenhenger. Nå forfattere
ønsker seg musikalsk følge i litteraturformidlingen sin. Og det du også for oss, så tusen takk for at du kunne være med som folkemusiker og komponist og skuespiller også. Så du med å utvide spillerommet og tolkingsrommet tekstene kan ha. Og til felles så har dere tre at dere bruker livsfasen det er i det kreative arbeidet. Det er i hvert fall vårt utgangspunkt her i dag. At dere er mødre, alle tre. Tre fremdeles ganske små unger. Og vi skal straks love at dette dermed ikke skal bli det er ikke en times intimtyranni med skrytebilder og fødselshistorie. Vi skal være. Men jeg tenkte jeg skulle bare starte med å gi dere et lite minutt hver til å fortelle publikum om verdens beste smårollinger som bor hjemme hos dere. Meg først? Ja. Ja, jeg har to barn og et bonusbarn hjemme i Oslo. De barna jeg har født selv er snart 5 og snart 7 år. En jente og en gutt. Ja, jeg har da to stykker, jeg også. Og mine er da snart 2, og eldste mann er 4. Jente og en gutt der også. Mm. Ja, jeg har to gutter på 3 og 5. Så dette var ikke så veldig intimitetsorganiserende til nå, men vi skal gå raskt videre. Men det er interessant å merke seg at vi er ikke mer originale enn at vi har to hver med 2 års mellomrom, alle tre. Ja. Ja. Det er 6 barn og 6 fødsler, og du, Randi, har jo i en av bøkene dine utforsket litt med fødselshistorie nærere. Som et materiale nærmest. Ja, og det var jo litt i kjølvattnet av at jeg fødte 2 barn på 2 år. Og da er det jo godt inne i denne boblen som folk snakker om. Og jeg snakker veldig mye med andre mødre om fødsler. Og så tenkte mye på mine egne, var veldig opptatt av dette utrolig jeg hadde fått til 2 ganger. Og så fant jeg jo egentlig ut at hvordan du forteller om fødselene dine er jo måte som en fortelling. Altså det er jo veldig sånn narrativ med en start og en midt og en slutt, og en hel tinne som skal gjennom over et hinder for å få premien sin til slutt. Så tenkte jeg at det her er jo sikkert veldig mange som sitter på veldig mye historier som er langt bedre enn mine udramatiske fødsler. Så da begynte jeg rett og slett å samle historier fra hele Norge. Fra nord til sør, og fra nordlevende mødre de siste 70 årene er det vel det ble. Ja. Ja. Ville du lese ja. De for da kan jeg godt. Det var jo, poenget mitt var jo at alle skulle fortelle sine egne, i sine egne ord. Bare for å ta det helt sånn. Jeg ble jo veldig imponert over veldig mange av disse. For det er jo noe med at når vi bor i Norge, så er det jo ikke alle som er så heldige å bo så nært sykehus som i hvert fall jeg gjorde. For det er jo både langstrakt og vær hardt her. Så jeg har jo snakket med veldig mange som har sant, født i fastbundet i helikopter og som måtte gå over ras på vei til sykehus. Og felles for alle, synes jeg da, som jeg ble så imponert over, er jo at de legger det frem så udramatisk og synes ikke noe synd på seg selv og underspiller heller enn å overdrive, synes jeg. Selv østlendingene, ja. Skal ikke tro det, men ja. Men så liksom, konklusjonen jeg satt gjennom meg var at det norske, altså alle mødre er jo rådame, men jeg tror det er noe med norske dame spesielt rå, synes jeg da. Så jeg skal bare ta en av de korte historiene, og da er historien til Eiseth Olaug, som bor i Reisadalen i Nord-Troms, som har da 27 mil til nærmeste sykehus. Men på denne tiden hun fødte, så var det et sånn helsesenter bare 3 mil unna. Så det var jo, da ville hun jo selvfølgelig der, men da skulle hun vise seg å ikke være helt problemfritt da heller, denne natten i romhjulet, når hun begynte å få rie.
Da jeg kjente at fødselen var på gang, viste det seg at det skulle bli utfordrende nok å komme seg ut av tunet hjemme. Det var full snøstorm ute. Heldigvis svarte brøytebilsjåføren på telefonen med en gang, selv om det var midt på natta. Han kom og kjørte framfor pickupen vår de 3 miler til Storslett, etter at Magne hadde ryddet den vesle vegen fra huset og frem til hovedvegen med traktoren. Før vi kjørte, snakket vi med legen som var på bakvakt, men når vi kom ned til Sonjatun, var han ikke der. Og det var ingen jordmødre på vakt på grunn av juleferien. Riene var helt forferdelige. Jeg er bonde, men jeg er også glad i å studere, så jeg hadde lest alt om fødsler. Av mine 3 var dette definitivt den verste. Hun var litt mer klagete, for hun sa faktisk at det var vondt. Det er ikke alle som gjør. Det var veldig vondt ned i låret, og selv om jeg klamret meg til Magne, hjalp det ikke stort at han var der. Magne gikk ut av bilen og ringde på døra. En av sykepleierne ble så forvirret da det sto noen utenfor i mørket og snøstormen midt på natta, at hun kom ut uten nøkler og låste seg ute. Så sto de der utenfor, begge to. 5 meter unna, i passasjersetet på pickupen, kjente jeg ungen komme. Jeg var glad for at jeg hadde på meg joggebukser. Jeg husker jeg tenkte at jeg måtte plukke ungen opp fra joggebukser. Herlighet, du er et menneske, Ole, jeg sa til meg selv. Mennesket tar vare på barna sine. Etter hvert kom de som var på vakt ut. Noen prøvde å dytte dyna inn i bilen, men den stod parkert slik at snøen kom rett inn når døra var åpen. Jeg husker at jeg prøvde å forklare at jeg ikke måtte åpne døra, at jeg ikke måtte kutte navlestrengen. Å kutte navlestrengen på en unge i en skitten pickup var ikke noen god idé, og jeg visste at det ikke hastet. Snart kom en jordmor som bodde i nærleiken og var ute i barselperm, og etter hvert legen, så hadde jeg sovnet igjen etter at vi ringte. De var alle veldig overrasket over at ungen alt var ute. Jeg tenkte at de var som ungsauerne under lamminga. De sto bare sjokkerte rundt. Og i ettertid har fødestua vært åpen i juleferien. Så det. Ja, det var ikke en av de mindre dramatiske historiene, men det er bra. Ja. Ja, for en slags oppsummerende kommentar, det er kanskje innleggingen som står i boka di, at det er dramatisk, men ikke traumatisk. Litt med å føde og bli mor. Ja, ja. Men hva vil dere si? Nå har jo dere fått noen års fartstid med din mors tilstanden. Og kan dette være en sånn dekkende oppsummering for det nye livet og den nye hverdagen? Dramatisk, men ikke traumatisk. Nå skal jeg svare. Du som er yngste barn. Ja. Jeg vet ikke, jeg er helt i... Nei, det er hektisk, men kanskje mer et ord. Altså, ja, det skjer jo hele tiden ting da. Men jeg er ikke traumatisert, vil jeg si da. På noen vis. Det er kanskje innimellom, når det har gått nok netter med lite søvn, så begynner jeg vel å nærme deg liksom en sånn... Ja. Jeg har jo fortsatt unger som ikke søver så godt om natten. Mm. Jeg tenker mer kommentarer at i den grad det er noe drama, så er det de 2000 små dramene hver dag med barna. Et eller annet som vekker, noen som krangler. Ja. Så det er ikke store dramatikken, men det er mye greier. Jeg tenker nå de siste vekene med heimeskole og heimebarnehage, i mitt tilfelle, at det kanskje er mer ungene som, jeg tror ikke de har blitt traumatisert, men de har definitivt sett en ny side av sin nok så ellers sindige mor, og oppdaget et nytt vokabular, og jeg har ikke helt, jeg er av natur veldig introvert, jeg tror jeg er avhengig av å ha en god del timer helst da, helt for meg selv i løpet av en dag. Og det får jeg jo faktisk, vanligvis. For jeg jobber hjemme fra, i tomt hus. Men det har gått hardt utover familieidyllen de siste vekene. Jeg åpnet nesten en flaske champagne når barnehagen begynte igjen. Ja, dere begynte godt hjemme hos deg, Randi, med struktur på... Vi hadde så struktur på de dagene at det er fortsatt ganske krevet. Vi har
han førsteklassingen min fikk timeplan, og da fikk også hun som går i barnehagen fikk timeplan, så hun hadde pusling og tegning og sånt på timeplanen. Og friminutt og uteaktivitet og lunsj og alt sånt. Var veldig satt opp. Så det holdt ganske lenge, men det holdt ikke helt i mål altså. Etter påske så sklei det mest ut der også. Men jeg synes det var et godt utgangspunkt, så det vil jeg tipse om til neste pandemi å gjøre det. Jeg med i vår heim så eller jeg da har vært på min side utkledd som kaptein Sabeltann i 24 timer i døgnet i 6 veker. Det er ja. Men tabben jeg gjorde var å, for vi har trampoline i hagen, og den har, jobber jeg alltid hardt for å si at det er barnas sin aktivitet. Voksne skal ikke være på trampolinen. Men helt i begynnelsen av heimekronene, når jeg jobbet og hadde litt dårlig samvittighet for at jeg ikke hadde underholdt det nok, så ble jeg med opp på trampolinen, og det har vært våren. Jeg har vært på trampolinen. Det har du også vært i Kapten Sabeltann-kostymen, har jeg hoppet. Ja, dramatisk, traumatisk, hektisk. Ja. Men kanskje også inspirerende da. Jeg hadde glede av å være publikum når du, Anlegg, hadde premiere på den andre episoden i forestillingsrekka «Alle har en liten ør bak, alle har en liten dør bak øret». Og det er en fremsyning som du har sett ihop der målgruppa er unga i alderen 1-3 år. Ja, det blir litt uvisst med den målgruppen egentlig. Noen var vi begynte å operere med 0-100 år egentlig. Ja, ja. Ja, for du har også laget den litt for foreldre. Ja, altså egentlig så lenge jeg har laget musikk for barn da, så har tanken vår litt, eller det jeg har vært inspirert av, er musikk for barn som også kan fungere for voksne. Eller altså at det kan være interessant for voksne også å høre på det. Og få noe ut av det. Så jeg begynte med Per Olav Kaldestad sine tekster fra Når morgenfrosken syng, og det traff meg egentlig som voksen. Og på den tiden så hadde jeg liksom ikke tenkt at jeg skulle hverken drive med barnemusikk, eller spille for unger, eller for unger selv. Så at, og det var litt sånn tilfeldig, han sendte meg den boken, og jeg begynte å bla i han litt sånn høflig, og så bare, hei, dette her var jo faktisk ganske fint. Var dette før du fikk barn? Dette var lenge før jeg fikk barn. Men det var sånn du fikk lyst på barn? Ja. Jeg vet ikke helt hvordan det er. Hvorfor får folk lyst på barn egentlig? Det lurer jeg ofte på. Spørsmål. Ja, det er det. At andre får barn, tror jeg. Ja, det er min teori også. Veldig basert, tungt basert på. De gode gamle skal ha det som andre har. Ja. Men etter hvert så tonsetter du jo også en andre jubileum. Ja, det går bra. Det er mye middelalder å holde tråden. Ja, nei, altså, ja, etter hvert. Så, men det var på en måte utgangspunktet da, for en forestillingsrekke, da, eller en teaterserie i 8 episoder. Som teaterserien heter «Alle har en liten dør bak øret». Som jeg har laget sammen med en skuespiller som heter Vibeke Flesland Havre. Og alle tekstene er da poesi eller lyrikk for unger, som jeg har funnet fram dikt av ja, da Per Olav Kallestad, men også Rutt Lillegraven og Gro Dahle og Christian Løkster, ja, flere. Så alt som blir sagt og sunget, det er skrevet for før. Og så, ja, leker vi oss med skyggeteater og har liksom laget en liten verden, skapt av papp. Ja. Og så har jeg laget musikken til dette her. Og så er det liksom, ja, og de tekstene vi har brukt, det er jo dikt og tekster som jeg har fallet for selv, og som ofte har en litt dobbelt bunn, kanskje. Og som også kan funke. Sånn at det er lite bæsj og promp og sånt i våre ting, og det får noen andre ta seg av. Og... Det er det nok av. Ja. Og så har vi liksom også prøvd på å ta det ned, og ta hvor sakte kan vi gjøre ting da. Har vi også tenkt litt på. Eller prøvd å jobbe med. Fordi at jeg, i hvert fall jeg, er kanskje en litt ekstra sakte person da, men jeg synes at veldig mye i dag går fryktelig fort, og i et tempo der jeg ikke henger med.
Og spesielt for unger så er det liksom bilde på bilde og ding, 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 ting som skjer. Og jeg vet ikke. Noen så funker det for, men kanskje ikke alle. Ja. Og så også noe som lager noe som da unger og foreldre kan synes er litt fint å gå på i lag da. Samme. Ja. Ja. Mm. Ja, kan ikke du si noe? Du hadde med to av de sammene. Jeg tenkte... Rutt Lillegraven har skrevet en utrolig fin bok som heter «Jeg er, jeg er, jeg er», som jeg har blitt veldig glad i, og vi har brukt mye av hennes dikt i den teaterserien. Så jeg tenkte jeg skulle ta egentlig to av hennes dikt. Så jeg begynner med et dikt som heter «Stor og liten», som handler litt om å vokse. Om at den av og til får lyst til å sette seg opp i et tre. Ta en liten pause. Jeg tar det diktet som heter «Jeg er, jeg er, jeg er». Og det jo litt sånn... Å ha unger, det vet jo, det små unger, det jo liksom litt som en vestlandsk dag kan være. Altså det fire årstider i... Vi veldig inn forbi et kort spekter av tid. Og her en sånn da, som jo litt av. Om det då. Det är både sint och glad. Fyrverkeri mot natte himmelen. Og jeg så
så tung. Så tung som stein der han søkte sjøbottenen. Jeg så tung. Så tung som stein der han søkte sjøbottenen. Jeg glør og blør og brenner. Jeg glør og blør og brenner. Jeg glør og blør og brenner. Bølger fram og tilbake. Fram og tilbake opp og ned. Jeg jeg er. Jeg jeg er. Jeg er. Jeg jeg er. Jeg er. Jeg er. Tusen takk, Anne. Det, sånn som jeg forstår det, så det håp om å få oppleve disse episodene også i et større omland utover høsten. Du... Ja, så vi skal jo opp i det nordre Vestland. Ja. Forhåpentligvis å spille for folk. Ja, ikke sant. Så det planen opp på Teater Vestland da, til høsten. Mm. Og så skal vi litt rundt i DKS og... Sånt, og så driver jeg og spiller inn all musikken da. Som, ja, det gjør du. Ja, jeg håper jeg kommer til høsten en gang. Ja, på plate. Plate, og så håper vi kanskje også å gi ut en bok da, med alle dikter som vi har brukt samlet. Mm. Jeg tenkte litt på dette vi var inne på i starten med sjangerval. og hva som kan være drivkraft i det skapende arbeidet som vi har hørt litt om nå også da. Om din morsrolle eller morskapet har hatt noe å si for valg av sjanger, eller hva slags teksttyper dere prøver ut. Om jeg kan forstå det sånn at det har gjort dere liksom friere og åpnere og shit out. Nå tar vi og tester en ny sjanger. eller om det kan... Ja, på en annen side var det sånn at det liksom litt denne her litt statiske, trygge, seige familielivet som gjør at den... ja, som er sånn... Ja, nei. Ja, når det, er det mer selvsensur, føles det sånn på en måte, når en til som... Hvis en, jeg tenker at folk rundt skal tenke sånn... Nei, mor kan ikke skrive noe sånt, eller mamma, har du skrevet dette? Ja. Neida, jeg tenker ikke så veldig mye sånn, men jeg tror ikke jeg føler meg noe friere. Men det kommer kanskje av at jeg følte meg ganske fri før også. At det var ikke så veldig stort rom å utvide uansett, men jeg er veldig usikker på om det har hva slags innvirkning det egentlig har hatt. Det jeg burde ha gjort etter at jeg, eller eneste sjangeren som er mulig de første månedene er jo å skrive haiku-dikt eller noe sånt utrolig kort, fordi det er så eller, veldig vanskelig å skrive romaner i første år og etter og en har blitt mor, men det tror jeg du har. Ja, eller for meg var det et ganske sånn vanskelig faktisk litt mer da, fordi at jeg tror jeg hadde jo hatt lyst til å skrive, jeg hadde jo skrevet sakprosa, men jobbet mest som journalist, men hadde liksom lekt med tanken på å finne på ting selv, som jeg alltid har drømt om å gjøre. Og da tror jeg, da bestemte jeg meg helt konkret for et barn, når jeg fikk barn nummer to, faktisk i mamma-permen, begynte jeg å, så smått å tenke på den boken Fallesjuke. Men for da tror jeg, men da jeg faktisk gjorde det, tror jeg både hadde litt med det at faktisk bli litt friere. Eller jeg tror at det er jo litt sånn perspektivflyttende, sant? Med at nå er du nå, selv om det høres ut som en klisjé, først og fremst mor, og så kommer det andre. At jeg liksom ble mindre redd for å gjøre noe feil. Da. Eller, jeg var ikke veldig redd for det før, men jeg ble i hvert fall redd for det nå. Ikke redd for det nå. Og at, tror jeg virkelig, fordi der rammene for livet blir så mye strammere og mindre, og hva du kan gjøre på en dag,
er jo mindre, og du har ansvar på masse greier. Sånn at det der å dikte opp ting, var jo for meg helt sånn, åh, gud, hvor deilig. Fantastisk å kunne gjøre det, liksom, på når, ja. Så jeg tror at det har absolutt for min del hatt noe å si. Men jeg begynte med barnebøkene. Så det var jo kanskje litt lurt. For jeg kunne jo ikke skrevet en roman med små baby, det skjønner jeg ingenting, hvis du klarer det. Men det var helt naturlig for meg. Hadde du ikke begynt å skrive barnebøker, hadde ikke vært for at jeg hadde små barn selv. Men det synes jeg er et godt poeng, det som du sier, at jeg får jo veldig behov for å ha fri fra familien og ungerne også. At en har veldig behov for å ha ja, en friplass der en nettopp kan bry seg om noe helt annet. Og at det å dikte er en, kanskje en naturlig konsekvens av det. Og for eksempel, jeg for min del synes, eller når jeg prøver å skrive romaner eller utvikle nye ideer og sånn, så er det alltid, stort sett om folk på, stort sett så er det folk på min egen alder jeg begynner å skrive om, og så er det sånn, åh, men jeg orker ikke at de har unger. Det er så kjedelig å skrive om at de har unger. Så blir det alltid noe krøll for sånn, hvorfor er de barnløse da? Skal det være viktig? Og så ebber du ut i en eller annen, men det er kjedelig å skrive om unger når jeg liksom har fri. Ja, men det er jo veldig lurt også, å skrive om andre. Jeg har ikke klart å skille meg så langt fra min egen størrelse, men jeg synes det er veldig lurt. Jeg skal prøve på det selv. Eldre og yngre. Og så er det jo en annen ting med det praktiske, at altså jeg har alltid vært ganske strukturert, men etter jeg fikk barn ble jeg i hvert fall strukturert. Så det der, jeg søler ikke vekk mange timer mellom 9 og 4 nå. Det er sant. Fordi at det er liksom det du har. Så, og den alene tiden du snakker om er jo... Ja. Jeg er så allerede sånn, jeg går på kontoret klokka, eller jeg har litt å skrive stover. Det kan en ha når en bor i Valevåg, nemlig. Ja, og når jeg kommer der klokka 8, så er det sånn, åh, yes, nå kan jeg liksom ha en sånn rolig oppstart på økto. Og så allerede klokka 10 begynner jeg å tenke, herlighet, nå skal jeg snart hente. så jeg, hver dag føles, ja, for å komme. Jeg husker jeg hadde en sjef en gang, som, han hadde 3 barn da, når jeg jobbet i Dagbladet, og han sa at han gikk på jobb og hadde fri. Og det skjønte jeg ikke kan snakke om, det er bare herlighet. Men det er jo virkelig det. Å sette seg på kontoret er jo best sånn, fritid. Og når en gjør noe en synes er kjekt, da, så er det jo i hvert fall det som å ha en hobby. Ja, og fri samtidig. Nå har vi jo sett dere her sammen, og da tenkte jeg, er det noen fellestrekk her da? Mellom disse to romanene, siste romanene dere. Og jeg vet ikke om dere er enige, men... Jeg leser det slik at de begge liksom i handlingsrommet er liksom relasjonsdrevne. Altså det er relasjoner som altså, ja, får ting til å skje og forhandlinger fremover. Men det er ikke forholdet mellom mor og barn. Nei. Hos deg, Randi, så er det er 4 venninner. Og det synes jeg var så litt sånn... Ja, herlig befriende å kjenne seg igjen i akkurat det der, hvordan disse her mekanismene, maktstrukturene som blir etablert i disse venindegettoene nærmest når en er i oppveksten. Å, de står seg altså. Ja, du skal liksom leve med dette der. Kan ikke du fortelle litt mer? Jo, altså, bare for å fortelle om, for det starter jo med at disse 4 venindene som også alle 4 hopper fallskjerm da. Det er et fallskjermlag, så de skal hoppe formasjonshopp på åpningsseremoniet på ekstremsportveko på Voss. Og de har da holdt sammen siden de ble kjent på nybegynnerkurset mens de gikk på videregående på Voss. Og så ender det jo veldig fatalt etter formasjonshoppet for en av disse venninnene som heter Veslemøy. Hun braser rett i bakken og dør. Og så handler jo boken om hva som skjedde med henne. For de finner fort ut at noen har tuklet med fallskjermen hennes. Ja. Men akkurat denne venninnegjengen var jo på mange måter utgangspunktet for historien. Fordi, og det synes jeg er en veldig interessant relasjon. Da, for det er jo mange som har sånne venninnegjenger som har holdt sammen i 20 år. Da, sånn som disse har. Og kanskje der, hvis du hadde spurt alle, så hadde de nok vært enige om at man hadde ikke valgt hverandre i dag. Kanskje, fordi man er rett og slett utrolig forskjellige. Og at kanskje noen ganger man tenker sånn, hva egentlig
hvorfor holder vi sammen i det hele tatt? Samtidig så tror jeg det veldig fint å ha, og det synes jeg selv også, tror det fint å ha en venninnegjeng som vet hvem du var som barn også. Det har på en måte, det veldig lite som trenger å forklares da, fra helt tilbake. Og så er det også veldig kjekt å legge noe mye groms inn i en sånn gjeng da, for da kan du jo spille enda mer på relasjonene. Så, og så er hovedpersonen i boken som heter Agnes Tveit. Hun oppkalt selvsagt. Du kan jo tro det. Agnes er faktisk et av favorittnavnene mine. Ja. Så når vi skulle ha barn, så var det ett på liste mi, og så var ikke mannen min så veldig gir opp. Jeg tenkte, nei, da får jeg kalle opp romankarakteren min. Men hun kjenner denne venninngjengen godt. Har på en måte, det her har vært veldig sånn tett, de fire har vært veldig sånn tette. Hun er to år yngre og har på en måte observert dem i ungdommen. Sånn at når dette skjer, så er hun heimflyttet lokalvis journalist som begynner å skrive om denne saken og blir litt bedre kjent med disse. Men hun har jo sine egne relasjoner hun sliter med. Spesielt til han østlendingen hun har tatt med seg hjem over fjellet. Ja, for de har da flyttet hjem til Voss etter ca. 20 år i Oslo for å slå seg ned og få barn. Men så blir ikke det noe barn, og så ja, sliter det veldig på forholdet, og så begynner hun å tvile på både flyttinget og mannen og livet generelt. Ja. Så da. Agnes, du har sagt i en annen samtale, i et annet rom for ord, tenker på litteraturhuset i Oslo. Ja. Vi er jo litt inspirert av det som skjer i de store byene, selv om vi må gjøre det på en annen måte når vi skal lage litteraturhus i distrikter. Det var Bjørn Ivar Fyksen, stemmer det, som intervjuet deg der. Og da fortalte du at du har vært så inspirert av psykoanalysen sine teorier. Jeg må lese i manus mitt. Psykoanalysen sine teorier om overføring av kjensler mellom lege og pasient i arbeidet med denne romanen. Det er 7 dørene, og det må du gjerne fortelle litt om også. Men jeg lurte på om du nett kunne introdusere denne hovedpersonen din for oss, litteraturviteren Nina Wisløff. Ja, hun er en par og 60 år gammel professor i litteratur ved Universitetet i Bergen. Og når boka åpner, så befinner hun seg i en brytingstid. Hun er faglig lettere desillusjonert, og hun er tvungen til å flytta ut av barndomsheimen sin, der hun bor, som hun deler i lag med mannen sin, som er helsebyråd i Bergen. Fordi huset skal rives på grunn av bybane, den nye bybanetraséen. Så hun er ikke på en sånn veldig god plass når boka starter. Og så skjer det hennes leigebuer blir meldt savnet. Og da attpå til begynner å ane at hun er jo lastet for det som nå enn kan ha skjedd med hun, leigebueren, så er jo alt i alt på en ganske dårlig plass. Da. Men historien utvikler seg vel etter hvert til en form for, altså vi følger hennes amatøretterforskning, for hun begynner å nøste opp i hva som kan ha skjedd med denne leigebueren. Ja. Først for å sjekke seg selv ut av saken, for hun har rett før denne personen blir meldt savnet, så har hun hatt en litt stygg konfrontasjon med leigebueren. Så hun begynner å nøste i det for å bare for å bekrefte at det ikke er hun som kan lastes. Men etter hvert så vikler hun seg inn i og gjør oppdaginger som gjør at hun kommer så tett på hendingene at det er vanskelig å komme seg ut igjen. Men akkurat som du sier så er det i tillegg til denne etterforskningssporet så er det og et ganske sånn tett familiedrama, eller relasjonsdrama. Mm-hmm. Og det er kanskje derfor jeg er liksom
litt avventende til dette med, eller selvfølgelig så det en krimroman i den forstand at det faktisk har skjedd en forbrytelse her, og vi har en detektiv, ja, ja. En amatørdetektiv som nøster opp i det. Mm-hmm. Men så handler det også så mye om familjebånd og generasjonskonflikter og den slags at det like mye et familiedrama, synes jeg. Ja, jeg hadde tenkt å spørre deg, men nå har jeg kanskje allerede fått forklaringen på hvorfor du valgte å utforske en karakter som i den fasen av livet som hun da, 62 år. Men hun har i alle fall ikke små unger. Det tror jeg ikke jeg svarte. Nei, det et godt spørsmål. Hvis jeg skal prøve å svare på det, så handler det om at jeg hadde en bit av en historie jeg ville fortelle. Og så prøvde jeg å belyse den historien fra den personen, og så den personen, og så funket det ikke helt. Og så er det jo sånn i fortellekunst, eller at hvis en har et ønske om å utløse sterkest mulig så emosjonelt trykk eller press altså i historien og for leserne og sånn, så må det jo stå noe på spill. Ja. Og da var det naturlig, skjønte jeg etter hvert, å velge den personen i landskapet som det står mest på spill for. Mm. Og da dukket hun opp. Så det på en måte litt sånn fortelleteknisk inngang til hovedpersonen. Mm. Men jeg kan jo også si at det begynte som en historie fra den forsvunne legebjørens sitt perspektiv. Og det, viste seg jo å være veldig vanskelig å skrive om noen som hadde blitt da drept. Men det er jo en ting som da er litt felles med bøkene våre, at det er sånn amatøretterforskning. For min hovedperson er jo journalist, men hun har aldri jobbet med krimjournalistikk før. Så hun liksom later jo egentlig bare nesten mer som kan det. Mens du hadde jo en veldig fin inngang med det her at litteraturvitenskapen litteraturvitere burde være etterforskere. Ja, det er Nina sin teori, eller det er ikke engang en teori, det er noe hun plumper ut med for å på en måte å si, bare for å si noe i en panelsamtale. Men det er jo riktig. Ja, altså, selvfølgelig, jeg har tenkt om meg selv. Ja. Altså, egentlig, det hun egentlig sier er at forfattere bør jobbe i politiet. For når jeg ser på true crime på TV, så altså, jeg vet jo hvem som står bak Birgitte Tengs og Ordrud og Anne-Elisabeth Hagen drapo, men det er ingen som spør meg. Men Jørn Lienhorst var jo spurt i... Han er faktisk politi, da. 20 år lang erfaring. Nei da. Jo, men... Hun legger det fram som en tullete... Eller, som en påstand som hun ikke engang helt selv er enig i, men det er jo basert på tanker jeg har gjort meg om at hva er det forfattere og litteraturvitere og lesere gjør? Vår spisskompetanse er å leve oss inn i andres tankesett. Mm. Og jeg tror... Lese mellom linjene. Og tolke utifra vage signal og så videre. Og det er ikke sikkert at en vanlig lensmannsbetjenten liksom... altså selv om de har sin... Nå begynner jeg igjen! Men det er klart at de som er trente lesere ville hatt noe å bidra med. Og det er jo faktisk noe som til en viss grad har skjedd, blant annet i Bergen på universitetet der, at en gruppe av litteraturvitere har begynt å gå gjennom gamle dommer for å avdekke justismord. Så det er jo en veldig interessant måte å anvende litteraturvitenskap på, som ellers ofte kan stå i fare for å bli litt introvert og forske litt lite på det som omverdenen, altså skattebetalerne. ja.
Ja, nå er denne romanen skreven her ifra. Men Fyksen i sitt intervju mente at du har skrevet en urban roman. Så du enig i det? Den største delen av handlingen finner jo sted i Bergen. Mm. Så sånn sett så er den helt opplagt en urban roman. Og det er et eller annet kanskje med at det er noe som heter grav der du står, som i litteraturen, at bruk ditt stoff for det du kjenner, og write what you know, og sånn. At det er et godt utgangspunkt, skriv om det som er nær deg. Men for min del, så oppdager jeg vel at når jeg bodde i Oslo for eksempel, synes jeg det var vanskelig å skrive om Oslo, men jeg skrev om en fiktiv bygd, for eksempel i Fugletribunalet, som for eksempel kunne minne om Valevåg. Mens når jeg bor nå i Valevåg, så synes jeg det er vanskelig å skrive om bygdeskildringer, for da er det så et eller annet med den mangelen på distanse, og litt den frykten for at folk skal gå rundt og er det meg du skriver om? Eller? Ikke at jeg tar det så veldig, men det er noe med at for meg så er kanskje distanse litt sånn frigjørende. Ja, for sånn er det jo i din bok også, den er skrevet fra Oslo. Fra Oslo om Voss. Om Voss. Ja, og det, men jeg kjenner meg veldig igjen i det du sier, at det er ikke sikkert jeg hadde klart å skrive den hvis jeg bodde på Voss. For da hadde jeg jo vært sikkert, altså jeg har vært veldig redd for hva Voss-Jones kom til å si uansett. Og om de kom til å kjenne seg igjen og alt sånt. Men jeg tror hvis jeg hadde bodd der, så hadde jeg vært så tett på alt. Og så er det noe med det der å faktisk se det fra distanse, sant? Og det var jo en eller annen som leste som sa at han mente at det var liksom, du kunne si kjærlighet til bygda, men jeg kunne skrive fra en avstand, at det var en positiv ting da. Og det tror jeg, men så hadde det jo heller ikke, altså jeg tror ikke jeg hadde skrevet krim, hadde ikke det vært for Voss, at det er hjembygda mi, for det var jo på en måte, altså en stor del av ideen var når jeg kom på, for jeg hadde veldig lyst til å skrive en roman, og så kom jeg på, herlighet, hvorfor er det ingen som skriver noe fra Voss? Det er liksom en sånn perfekt plass. Liksom, den er så stor, så ganske stor, det skjer mye der. Men lite nok til at bygdedyret kan ha en rolle fortsatt, så tenkte jeg, ok, det må bli krim. Det må bli krim, og det må vi... Og da var det jo lett å gå til ekstremsportveko først. Men, nei, så jeg synes det er veldig fint, og så synes jeg selv om jeg ikke bor på Voss, og antageligvis ikke kommer til å flytte hjem igjen, så har jeg på en måte blitt liksom kjent med bygde på en ny måte, da. Og jeg researcher jo masse, selv om jeg kjenner Voss ut og inn, så må jeg på en måte, kan ikke gå i de samme stiene i hver bok, når jeg akkurat begynte på bok 2, da. Men, så jeg må liksom, ja, da lære litt om ting. Det er fint. Ja. Ja. Mm-hmm. Jeg tenkte vi skulle snakke litt om det med heimstad. Enten indirekt eller kanskje litt mer overført betydning, for det har jo alle, du bor i Oslo, men jeg er fra Voss, og på en måte jeg bruker Voss som litterært nedslagsfelt da, på et vis. Og du bor i Bergen, men du kommer fra Ulvik i Hardanger, og det, som folkemusiker så er det vel mye av på en måte inspirasjonskjeldene dine og tradisjonsstoffet som du, ja, hente og bruke. Absolutt. Ja. Mm. Og jeg sier jo enda heim. Jeg reiser jo heim til Ulvik, liksom. Ja, sier jeg. Og mye av musikken som liksom er på en måte grunnmuren min er jo ifra Hardanger. Og så er det akkurat som det virker liksom. Altså for min del så er det som om det blir litt sterkere og sterkere da. Altså den der tiltrekningen til Hardanger og til Ulvik og Så akkurat nå skal jeg faktisk i gang med et sånn dokumentasjonsprosjekt, så jeg har hatt noen dager der jeg har... Vi skal spille en slotte fra Hardanger, da. Og da hører det jo med mye lokalhistorie og sånne ting, da. Så jeg har tatt for meg liksom Ulvik-biten, da, og gravd litt i spelmenn og historie, og jeg synes det er kjempeinteressant. Det er jo... Har det vært aktuelt for deg å flytte her? Nei... Det er jo ting som man tenker på.
hele tiden, og man får jo spørsmål hele tiden da. Men sånn som jeg har det nå, så trivs jeg veldig godt i Bergen. Og trivs veldig godt med at Ulvik ikke er lenger unna enn 2,5 timer. Men jeg trivs også med at det er veldig fint å være der, og det er veldig fint å si ha det og komme tilbake til Bergen. Da. Og så handler det også mye om ja, kolleger og jobb og teater og ting som skjer. Og, ja. Jeg ville sannsynligvis ha fått mye jobb om jeg hadde bodd i Ulvik også, men det hadde blitt litt andre ting og sånt. Da. Så er Ulvik en litt sånn spesiell plass, for det skjer jo ganske mye der. Du har Haugesenteret og, ja, og sånne ting. Da. Så det, jeg er utrolig stolt over den plassen og utrolig knyttet til den, men jeg liker av og til å ha den litt på avstand. Ja, det er interessant. Dette med å jobbe med disse kjeldene og dette materialet som du nå skal gå inn igjen i, er det drevet i noen grad av hva skal jeg si, samvittighet, eller så at det er noe som man føler at man bør, at det er noen skulder? Altså dette, ja, litt sånn to, altså nå så er det litt som du har blitt spurt om å gjøre det, men har tenkt på at du burde ha gjort det. Men det er ikke noe sånn, det er ikke noe som veldig bør, men det er også sånn på en måte, hvordan skal jeg si det, men du kjenner mer og mer på viktigheten av at du faktisk bærer en tradisjon som skal vi gjøre. Og en musikk som du er en bærer av. Og på at vi er ikke så mange som bærer den. Så det på en måte, jeg gleder meg veldig til å dykke ned i det rent musikalske, men også liksom i rent liksom, tradisjonen og fortellingene og dette da, som skal vi gjøre. Vi er jo, nå er vi i Valevåg, er det riktig? Ja. og det er din heimstad. Du bor, ja, nå er det jo det. Ja. Jeg er ikke herfra da, rett Nei. Nok. Jeg føler mer jeg har liksom annektert. Ja, ja, jeg tror det selv, jeg også. Men jeg er faktisk fra Ølen. Ja. Som det ikke heter lenger. Det heter Vindafjord. Ja, sånn. Det er helt nord i Rogaland. Så nabokommune med Sveio, tror jeg. Har meg felles grenser. Ja. Jeg synes det, vår geografi er utrolig. Jeg klarer aldri å finne det igjen på kartet når jeg ser et Norges kart. Og så, nå skal jeg finne øl. Hvor er det? Og sammen med Valevåg, så strengt tatt. Men jeg kom her for snart 6 år siden, fra Oslo. Og det var på grunn av at min svigerfar, eller altså mannen min, sin familie, har et lite småbruk, eller liten gard, som hadde stått tom i 20 år. Da vi fant ut at vi ville prøve noe nytt. Da var du i barselperm, var ikke du? Jeg var akkurat ferdig med min del. Ja. Og så jeg hadde egentlig tenkt å lese litt fra dette, men nå forteller jeg det heller. Ja. Altså, vi fødte han i fellesskap. Jeg hadde kjøpt masse kjeks og sånn energidrikker og sånn som han sto og åt mens jeg lå og fødde. Men så klarte jeg på at han hadde litt vondt i ryggen. Så jeg måtte trøste han veldig for det. Men i min mamma-perm, så når vi hørte om andre som hadde fått unger, så var det jo alltid sånn, ja, de var 4 måneder i New York og 6 måneder i Bangkok, ja, ja. Og et år i Paris når de var i sine permisjoner. Så vi begynte som å, hvor skal vi flytte? Liksom. Før vi begge to utbrøt nærmest Valevåg. Og det er jo fordi vi har jo i vårt forhold og alltid visst om den garen, og visst at det er ingen i slekten som har vært interessert i å ta over den. Og min manns bestemor som bodde der sist, men hun hadde ikke bodd der siden 1997.
og bodde på sykehjem etter det. Så den sto der, og vi tenkte på det, og vi visste at hvis vi ikke prøver å bo der, så kommer vi til å gå rundt og tenke på det resten av livet og angre. Så vi gjorde en veldig sånn feig manøver at vi valgte å bo der i et halvt år da. Mens vi legde ut leiligheten i Oslo, der vi begge to hadde jobber. Men det gikk 2-3 måneder i Valvåg. Og det var på det mørkeste og våteste i november, for vi kom i august. Og i november så vi på hverandre og sa vi kan jo ikke reise tilbake igjen til Oslo. Eller vi kan ikke forlate dette, sa vi. For vi hadde det kjempebra i Oslo, men det er et eller annet med å ha sin egen plass der det er fritt og åpent og grønt. Og jeg er ikke så opptatt av natur, egentlig. Jeg tenkte jo aldri i Oslo når jeg bodde der at jeg savner naturen. Men når en er i naturen, så blir det veldig vanskelig å forestille seg at en skal inn igjen i den leiligheten som sto der og ventet på oss. Så det er 6 år siden nå. Altså, vi overtok, kjøpte gården på Odel da. Det var et snes med folk som sa fra seg odelen, og så, og så overtok vi. Veldig glad for det. Vi trives veldig godt. Ja. Og det er interessant i vår sammenheng også, da, fordi at, sånn som jeg forstår det på vertskapet her og andre som forteller, så går du inn i staden og fellesskapet, og ja, du har meldt deg inn. Sitter du i styret i bygdekvinnelaget? Nei, men jeg var nestleder i bygdelaget en periode. Nettopp. Og nå er vi... Jeg tok ikke igjen valg. Men det er jo en del av premissene for å kunne ha det... Bygge seg en heim på en plass ditt, at den må skape den verdensnavle der den er, på en måte. Altså, på en så liten plass, det er jo også en sånn stor forskjell. Det er veldig mange forskjeller på Oslo og Valevåg. Men en av de er at, altså nå er vi, i Valevåg da, så er det ca. 500 personer som bor. Og da blir jo hver person veldig, potensielt veldig viktig. Sammenlignet med i Oslo, der det er kanskje 700 innbyggere, 1000, mener jeg. Ja. Og der en, så kanskje vi har mer... Altså, her kan jeg liksom bidra helt direkte ved å delta i det veldig rike lag- og organisasjonslivet. Men her, hvis en vil få til noe, så får en det. Altså, det er veldig... Veldig kort avstand mellom et ønske, og en tanke og en idé, og å gjennomføre det. Ja. Sånn så, vi har jo et veldig godt samarbeid med Fartein og Sølvi, som er eierne her i Valenheimen. Så når det er noen her som har lyst til å lage litteraturarrangement for unger, for eksempel, så går det noen dager, så sitter det 40 unger her på gulvet og hører på en forfatter. Så det er veldig tilfredsstillende. Det er ikke noe stort byråkrati her. Høres det ikke litt fristende ut? Ja. Hun lager jo faktisk bare det. Nei, men det var sånn, altså det som jeg tenkte på, altså, nå har vi vært gjennom en tid da, der for første gang så tenkte jeg at nå. Altså den tiden med koronaen, så, altså når man var innestengt i en leilighet på 70 kvadratmeter, og byen liksom sluttet ved by. Altså alle de positive tingene med byen bare forsvant. Ja. På dagen liksom. Og vi satt der inne i leiligheten, og jeg er jo en... Altså jeg kommer fra bygde, så jeg liker jo å ha litt plass rundt meg da. Og så plutselig, så fikk jeg, for første gang etter 10 år i byen, så fikk jeg liksom følelsen av klaustrofobi. Og det har ikke jeg hatt før. Og det var sånn, hvor skal vi gå ut? Og jeg bare kjente liksom et sånn drag mot liksom, hage, grønt rundt meg. Jeg fikk veldig lyst til å kjøpe et hus i Ulvik, få en hage og en jord jeg kunne grave i. Liksom, det var det eneste som på en måte begynte å bety noe. Da. Altså, fordi at det var jo det vi skulle gjøre. Altså, hva ellers skal vi gjøre?
Altså, vi skal stenge oss inne og være for selv også. Ja. Som jeg har gjort, du setter seg på en plass I byen der man har råd til å kjøpe hus med stor hage. For da går han. Ja. Men det har meg og deg diskutert før. Men du, når du snakker om Oslo, så snakker du om, ja. Så snakker du om å bo i byen, liksom, der du bodde. I en bygård. Med en, ja. Mens jeg bor faktisk I et stort hus med en stor hage. Men det likevel innenfor kommunegrensen til Oslo. Men jeg faktisk der at jeg har bestemt meg for at enten så skal jeg bo midt I byen og ha gåavstand til alt, som du kan gjøre I Bergen da. I en leilighet og leve det livet. Eller så det I Hardanger eller langt ut forbi. Og der jeg kan ha alt det som liksom bygde godene på bygde liksom. For jeg har prøvd å bo litt utenfor med en hage. Det funker ikke for oss. Jeg bodde også liksom, I nærheten av en motorveg, og du måtte kjøre til alt. Og, ja. Men det jo bare å finne ut det som funker for en selv. Da. Jo, ja. Helt sikkert. Ja. Nei, men, jeg nok, men når byen åpnet igjen, da, så det tok jo ikke så veldig lang tid, så, ja, så fant vi ut at det ok. Vi liker noe egentlig dette livet også. Da. Greia er vel at alt jo like bra. Det handler jo bare om å finne seg til ro I det. Det en velger. Man kan ikke få alt noen plasser. Men, og det vil jo alltid være, altså jeg vet ikke hvordan, altså det har kanskje funnet veldig roen her, men det, jeg føler jo alltid, det jo alltid en liten sånn lengsel til, ja. Alltid en liten usikkerhet. Ja, hele tiden. Og det nesten sånn, ja, før var det kanskje daglig, nå det mer en gang I veko, men liksom, på et eller annet tidspunkt, midt på dagen en gang, så det sånn plutselig, Hva I all verden gjør jeg her? Hva skjedde? Kjører liksom gjennom et helt sånn fremmed landskap som jeg jo kjører gjennom hver dag, eller går gjennom, og så hvor jeg egentlig? Men den har avtatt mer og mer rett nok. Men uansett hvor den altså som jeg sa, det med at når vi var I Oslo, så visste vi at hvis ikke vi prøver å bo på landet, og det der enkle, gode, romantiske, naive livet på landet, så kommer aldri til å, det kommer det til å være et fengsel resten av livet, den tanken på hvordan det kunne ha blitt. Mens nå så det jo selvsagt, fordelen at jeg har bodd I Bergen nå, så jeg vet hva jeg går glipp av langt på vei, og så jeg villig til å gå glipp av det. Men korona, det som har vært veldig, altså det jeg, ja, nå skal jeg holde mitt korona I en foredrag, og, men nei, det eneste jeg virkelig har savnet, eller savnet ved å bo I byen, det jo de, altså vennene mine som jeg har flyttet ifra. Men nå som plutselig alle har fått veldig låg terskel for å ha nett-date, så nå har jeg begynt å ha, snakke med mine. Altså sitte en kveld liksom, og drikke vin og snakke med venner I Oslo. I stedet for å se på Netflix og tenke kanskje om ett år så vil jeg se disse personene igjen, mens nå det bare... Altså, jeg har aldri vært nærmere de enn hva jeg nå. Nei. Jeg hadde en 20-års-reunion med en sånn internasjonal gruppe mennesker jeg jobber med I USA. Som på en måte har diskutert reunion I årevis. Og så bare var det bare sånn, åja, men vi kan jo bare gå på Zoom. Alle sammen på Zoom på lørdag klokka 6. Og så var det 25 stykker der, som jeg ikke hadde sett på 20 år. Det jo noen, altså, noen positive ting. Altså, det jo ikke det samme. Ja, det jo. Hente I barnehagen veldig bra nå. To positive ting med kroner. Ja, for nå slipper en å gå inn I barnehagen og dra de fysisk ut. En får bare, en bare blir, de bare leverer de. En får de pakket. Ja. Og utrolig rask ekspedisjon. Ja. Jeg har tenkt litt på dette med, så nå har vi jo snakket litt om ulike sjangre som dere har vært innom, både I ja, alle tre. Og en av de sjangrene som vi ikke har snakket om, og som måtte kanskje litt I slekt med det som vi nå var inne på, nemlig hvordan en på en måte skaper seg en best mulig tilværelse, da, om man her eller der. Det jo disse selvhjelpsbøkene som du, Agnes, har skrevet ei av. Hvis du være enig I det, at det en selvhjelpsbok. Nei, kanskje. Ja. Jeg skal innrømme at jeg har lest den boka 4 ganger. I
Ja. Ja. Første gangen på vanlig måte, og andre gangen med å streke under, og tredje gangen med å ta notat. Og fjerde gangen med å repetere. Jeg tror jeg nevnte det for deg en gang, og da sa du at jeg, nå skal jeg, jeg tror jeg snart må lese den igjen selv. Altså. Ja, det har jeg ikke gjort, men den er jo veldig, den har jo blitt relansert, holdt jeg på å si, eller reaktualisert ved korona da, og alle disse hjemmekontorer. For dette er jo en bok som, som heter Operasjon Selvdisciplin, og som handler om hvordan en skal prøve å dempe distraksjonene som, og fristelsene som avbryter. Ja, som en jo må, ikke sant, i den typen tilværelse som dere har valgt, og karriere og arbeidsvei, på en måte. Som innebærer å ikke forholde seg til en arbeidsgiver på daglig basis. Mm. Ja. Og nå kan jeg ikke ta igjen om du spør det spørsmålet, men ofte i den sjangen så er en ute etter hva, at en skal på en måte ta igjen og huske tilbake og finne fram til det øyeblikket da en virkelig var lykkelig i livet. Mm. Og kjenne på den euforien, så det kan være. Og den øvelsen har jeg gjort, prøvd å gjøre da, og jeg blir både liksom på et vis litt glad, men også litt lei meg når jeg innser at jeg, altså, utenom dine mors lykker da, utenom den, så er det de øyeblikkene jeg virkelig har vært lykkelig i livet mitt, det har vært når jeg leser om andre i litteraturen. Altså, i de øyeblikkene der du er helt sånn innlevd i en annen historie, så, ja, så husker jeg tilbake på det som sånne, sånne øyeblikk av sånn udelt lykke. Da. Og hvis vi måtte nærme oss en avrunding nå, av dine veldig fine økta, tusen takk til dere alle tre, så vil jeg spørre dere om det er, altså, kan dere huske noe som kan likne på dette? Kan dere huske å ha vært liksom virkelig lykkelig når dere har lest? Eller er det altså, er lesinga og det å være på en måte, i litteraturen også en inspirasjon i arbeidet for egen del? Da? Til tross for det ledende spørsmålet, så er svaret for mitt vedkommende ja. Det er jo altså, av det jeg har hatt av sterke opplevelser i livet, så er det kunstopplevelser. Oftest musikk, men også ofte litteratur. Og billedkunst for 30 år siden på tredjeplass. Ja. Det å gå på museum når en var eller på disse gallerier i Bergen, Stenersen museet, når jeg var liten, det var så overveldende. Og jeg er ikke i nærheten av å kunne framkalle noe lignende i dag, 30 år senere. Så det er liksom toget er gått. Men lesing og musikk kan fortsatt liksom, piske fram de største emosjonene, den der virkelige boblingen i brystet, og det å ikke kunne klare at kvelden når en skal lese videre i boken, ikke kan komme fort nok. Eller det å sitte på en buss sent på kvelden og høre på musikk, det er noe av det beste jeg vet, rett og slett. Så jeg kan ikke liksom skjønne annet enn at en stor del av min motivasjon for å skrive er jo for å prøve å gjenskrive eller å skape noe tilsvarende. Ja. Ikke i meg selv, tror jeg, for det tror ikke jeg er i stand til. Men i en leser, tror jeg faktisk er mye mer sannsynlig. Ja, det er jo en fantastisk motivasjon da, å drømme at noen skal ha det sånn. Når en leser noe, bare når du sier at du leser hele min bok i et strekk, er jo helt sånn, herregud, altså det er jo, det er, tenker jeg, mission accomplished for det prosjektet, liksom. Mm. Ja. Jeg leste også på et strekk. Men det er, jeg synes jo først og fremst at det er et utrolig privilegium å få lov til å, altså, det er jo ikke sikkert det går flere ganger at man klarer å skrive en bok som man leser i et strekk, men
Altså, ja, så mange fine leveopplevelser man har hatt, og det var for en ledetråd da, i dette litt sånn rare yrket. Å prøve å skape noe som andre kan ha glede av. Ja, ja. Og du snakket jo også om det i høve til, ja, altså, vi vet jo at det går nedover med lesinger i befolkningen sånn generelt, og det på en måte med ja, hva slags oppgave en har på heimebane da, nærest, eller også hvordan du har funnet en form i det barnelitterære universet, der du skriver om tema som er viktig å kunne snakke med ungene om. Ja. Ja, og det har jo ikke vært noe veldig bevisst, egentlig. Det er jo egentlig at jeg fikk en idé til barnebok som skulle handle om. Det var jo egentlig når jeg var i barsel på første gangen, eller var det andre? Nei, det var kanskje andre gang. Nå husker jeg ikke engang. Men det, i hvert fall så, det var da noen flyktningkrise og herja, og det var båter på Middelhavet hele veien. Og, ja. Det er en krise der, og da fikk jeg lyst til å skrive noe liksom forståelig for barn om det da, som ikke handler om mennesker, men som endte med å handle om papegøyer, som var min første barnebok som heter Papelina. Og så har jeg skrevet en bok til om noen jenter som møttes på en kreftavdeling på sykehuset, som heter Skalla. Men det, var ikke sånn at jeg, det er ikke det at jeg liker å skrive om triste tema nødvendigvis, men jeg synes det er fascinerende og inspirerende å skrive om tema som kanskje kan være litt vanskelig for barn og, eller også voksne å snakke om. Men å gjøre det liksom tilgjengelig og underholdende. Du gjør det utrolig godt. Det er veldig sjeldent. Vi har hatt stor lykke med de barnebøkene dine i vår hjem. Og det er som sagt da, to gutter som helst bare vil være kapensabeltannere. Ja, ja. Oh, men, det er noen tredje fineste komplimenter. Ja, det har forbløffet meg. Altså, jeg nesten så jeg ikke gadd å prøve en gang. Altså. Men nå er det de som kan bli så skalla. Ja. Det kan jeg. Og den er helt fantastisk. Takk. For deg, Anlaug, så er det vel også sånn at det er inspirasjon i lesing av andre sine tekster, kanskje i absolutt. Ja, avgjørende grad. Ja. Det er det jo. Det var et veldig ledende spørsmål. Ja, det var et ledende spørsmål. For egentlig så tenkte jeg skulle dra liksom tråden litt grann fordi at i forhold til spurt om når du var lykkelig, og at du var lykkelig i lesing. Og de gangene jeg er veldig lykkelig da, det er jo når jeg sitter helt alene på et rom og lager en ny melodi. Og liksom det der på en måte, ofte så snakker de om liksom sveve og at det er stort, men for min del så er det liksom bare der, liksom de sekundene der plutselig så forsvinner hovedet og tankene, og så bare må du bare følge den der melodien. Og det er jo litt som i lesing og i skriving sikkert også. Der, bare, og der du bare forsvinner for deg selv, og så må du følge den. Og det er et sånn der lykke da. Så egentlig så ofte, også Sissel Andresen sa den gang også at å lage musikk, jeg lager ikke det for noen. Det er utrolig egoistisk. Jeg gjør det for min egen del. Fordi at det er så utrolig deilig å være i det. Ja. Litt egoisme her. Jeg blir veldig inspirert av å lese bøker da. Det gjør jeg. Akkurat nå så har ikke jeg hatt tid til å lese så mange bøker. Når hun yngste var ja, den vinteren liksom, hun var 10 måneder, så las jeg en bok. En tynn, lite diktsamling som har blitt sittende ganske djupt opp. Der det var første gang på lenge, der jeg ikke var hormoner, men jeg satt og grein. Og det var da vakre Hver en fugl av Hilde Myklebust. Og de diktene de bare gikk rett hjem og rett inn. Og det handler jo liksom ikke om, ja, det handler om morskap, om å føde barn, men også liksom om generasjoner og hvor du kommer ifra. Og, ja, som jeg synes hun har skrevet så utrolig fint om. Så det var vel, ja, så har jeg tonesatt et par dikt fra den diktsamlingen da. Det
Det ikke sagt at alle dikt som skrevet skal tonesettes, men det et eller annet med språket hennes og ja, passasjer der som veldig sångbare. Så nå blir det en premiere på en dikt derifra, som jeg ikke har spilt offentlig før da. Men det då et dikt som etter ja, godkjenning fra Hilde, så jeg kalte det for Mor på mor. Di hand i mi hand, mi hand i mors i hand, mors i hand i mormors i hand, mormors i hand. Ja, det hand på